Tusen takk. Jeg veldig glad for invitasjonen. Det kjekt å være her, og jeg må si gratulerer med dagen til dere alle. Det noen flotte retningslinjer som ligger på bordet, og en skikkelig sånn milestone i forhold til, tenker jeg, helsefremmende og sykdomsforebyggende arbeid i Norge. Som dere har hørt, så har jeg tidligere jobbet i helsedirektoratet og kjenner for så vidt arbeidet fra det ble startet opp, og synes det fantastisk hyggelig at disse retningslinjene nå foreligger. Så skal jeg altså forsøke å si noe da om helsefremmende og forebyggende arbeid og folkehelsearbeidet. Og det er jo begreper som kjenner godt, men som egentlig er relativt nye begreper, spesielt i norsk sammenheng. Så jeg tenkte bare å trekke litt historien noen år tilbake. Og da jeg selv begynte å jobbe med helsefremmende arbeid i skolen, så brukte en ikke begrepet helsefremmende og heller ikke folkehelse. Da var det helseopplysning som var det begrepet som ble brukt. Og i 1977, så akkurat 40 år siden, så kom det altså en stortingsmelding som heter helsemessig opplysningsvirksomhet. Selv så jobbet jeg i Oslo-skolen og skulle hjelpe ungdom til å slutte å røyke, eller la være å begynne å røyke. Og jeg husker en av de brosjyrene som vi brukte da, det var en sort brosjyre med bilder av en sigarett, og så sto der, husk, det er den første sigaretten som dreper. Og det var nok veldig mye der hvor feltet var på den tiden. Altså, vi snakket til hjernen, det ble kalt skremselspropaganda, og var jo forsøk på det da. Og det som var innovasjon i det nye på den tiden, det var at en forsøkte å se mer på det sosiale samspillet, gruppepress, lære eleverne å motstå press til å begynne å røyke, sosiale påvirkningen, og snakket gjerne om at en tok liksom lærdom fra vaksinefeltet, hvor du fikk en sprøyte som gjorde at du hadde motstandskraft, og ved å øve på praktiske ferdigheter og si nei til sigarett i ulike situasjoner, så klarte en lettere å forbli røykfri. Så gikk det ikke, ja det gikk jo noen år da, 10 år senere så fikk vi Ottawa-charteret som også har vært nevnt her tidligere i dag, og som var en veldig reaksjon da på det sterkt individbaserte folkehelsearbeidet som hadde blitt utviklet seg i løpet av 50-, 60- og 70-tallet. Og det som de gjorde da var på en måte å gå tilbake til den gamle folkehelsetradisjonen slik den var praktisert omkring århundreskiftet tidlig på 1900-tallet, hvor folkehelsefeltet i stor grad dreide seg om å sikre ren vannforsyning, luft, større boliger og så videre. Men der fokuserte vi også veldig på dette her, å gi både individet og samfunnet, lokalsamfunnet, myndighet, redskaper til å få kontroll over egen situasjon og bli aktive aktører. Og det ble også som et viktig punkt da, pekt på at helsetjenesten i større grad enn det som var tilfellet på den tiden, også måtte drive forebyggende arbeid. Og dette resulterte at i Norge 5-6 år etter det fikk en ny stortingsmelding som var utfordringer i det helsefremmende og forebyggende arbeidet i Norge. Så da var begrepet helsefremmende godt introdusert og basert seg på prinsippene for Ottawa-charteret, mens folkehelse var fortsatt et begrep som var lite brukt. Men noen av dere er gamle nok til å huske at Gudmund Hernes på 90-tallet var utdanningsminister, men så gikk han fra utdanning til helsefeltet og bevilget seg selv 100 dager i tenkeboksen. Og da han kom ut av den boksen hadde tenkt godt, så gikk han til Stortinget og holdt en folkehelsepolitisk redegjørelse, som faktisk var første gangen at det var blitt holdt den type redegjørelse i Stortinget. Og i den rapporten så ble det lagt vekt spesielt på dette med sosial ulikhet i helse, og psykisk helse var et viktig tema i den redegjørelsen. Og noen få år senere, tidlig på 2000-tallet, så fikk vi resept for et sunnere Norge, som tok videre og
analyserte sosiale ulikheter og fokuserte mye på de såkalte livsstilsfaktorene knyttet til tobakk, fysisk aktivitet og usunne kostvaner. Og for 10 år siden så fikk en da stortingsmeldingen om sosiale helseforskjeller som virkelig forsøkte å se inn på dette med sosial ulikhet. Og det var altså på tidlig på 2000-tallet at en fikk en rekke studier fra Norge som viste at det også i Norge, som en nok hadde tenkt på som et ganske egalitært samfunn med små forskjeller, faktisk var store sosiale forskjeller som førte til dramatiske forskjeller, blant annet i forventet levealder mellom ulike bydeler, for eksempel her i Oslo. Og at det ikke var snakk om at du kunne identifisere en liten gruppe som var de som var utsatt, og så var det greit med resten av befolkningen. Det som dataene så tydelig viste var at her var det en sosial gradient, for eksempel knyttet til utdanning, hvor de med kortest utdanning var mest utsatt, og de med lengst utdannelse hadde de beste forutsetningene for å gjøre valg og utnytte de ressursene som finnes for å sikre seg et godt og lengre liv. Så går vi enda noen år fram i tid til dette tiåret, og i 2012 da var en viktig milepæl, tenker jeg, at vi fikk det lovgrunnlaget som i dag jobber utifra. Ny lov om kommunale helse- og omsorgstjenester, som jo også regulerer de forebyggende tjenestene knyttet til helsestasjon og skolehelsetjeneste. Og en fikk en tydelig lov i forhold til det tverrsektorielle folkehelsearbeidet, og hvor ansvaret da for det arbeidet ble løftet ut av sektoren og lagt direkte til rådmann i kommunene. Og det er en lov som internasjonalt står seg veldig godt, og som mange ser til fordi den så tydelig synliggjør dette tverrsektorielle arbeidet som er så viktig i helsefremmende og forebyggende arbeid. Og det som er viktig å løfte fram i denne sammenhengen, tenker jeg, det er at kommunene da får et sørge for ansvar og for forebyggende arbeid. Ikke kun det kurative arbeidet, men at forebygging er en del av forsvarlig helse- og omsorgstjeneste, og at dette er et viktig bidrag da, som tjenesten har inn i det tverrsektorielle arbeidet. Så fikk vi altså folkehelselover, nei, rapporter til Stortinget, og som stortingsmelding 34 i 2012 og stortingsmelding 19 i 2014. To ulike regjeringer som har lagt frem disse, men de illustrerer veldig godt at i Norge så er det bred tverrpolitisk enighet om hovedmålene i folkehelsearbeidet. Og det er jo disse tre ambisiøse målene da, med flere leveår, bedre leveår og jevnere kår som er målene. Og dette er starten på det som ble lansert da i melding 34 i 2012, nemlig at hvert fjerde år så skal regjeringen rapportere til Stortinget hva som er helsetilstanden i Norge og hvilke grep en ønsker å gjøre for å bedre helsen ytterligere. Og det blir da lagt frem til Stortinget i forkant av kommunevalgene, slik at det også er en måte da for sentrale myndigheter til å gi styringssignaler ut til kommunene. Folkehelseinstituttet har i den forbindelse et oppdrag om å levere en folkehelserapport som skal si noe om helsetilstanden. Og så har direktoratet en tilsvarende oppdrag med å si noe om status i folkehelsearbeidet. Og dette er viktige bakgrunnsdokumenter som da går til regjeringen og danner grunnlag for arbeidet med meldingene. Så akkurat nå jobbes det intenst på Folkehelseinstituttet med folkehelserapporten som skal legges frem da i 2018, slik at den danner grunnlag for neste stortingsmelding som kommer i 2019. En annen ting som er viktig milepæl, vil jeg si, er det analytiske verktøyet som man har fått i forhold til å kunne gjøre omfattende sykdomsbyrdeanalyser. Dette er et stort globalt prosjekt som drives fra Seattle i USA, hvor en har data fra så godt som alle verdens land, men der hvor en ikke har data fra et land, så bruker en data fra
naboland eller andre land som tilsvarende, slik at en klarer å presentere figurer av denne typen over sykdomsbyrden for alle landene i verden. Og dette fra Norge, og bare illustrere det en ser, da, altså en får gode data på hva det en dør av, og hva helsetapet, hva den lever med og lider med gjennom livet, for å si det sånn. Og det eneste som jeg tenkte var interessant å løfte fram her, det den nederste figuren til venstre, nemlig helsetap, hvor vi ser at allerede i barne- og ungdomsårene så det mulig å identifisere hvilke risikofaktorer eller sykdomsgrupper som barn i størst grad utsettes for. Og det en ser at veldig tidlig så det psykiske lidelser som det som fører det størst helsetap blant barn og unge. Etter hvert som blir eldre så ser en også at muskelskelett en viktig gruppe, og dette da med å si noe om hvor det viktig å sette inn innsatsen. Og vi ser også at det en ganske stor kontrast da, til mellom de forholdene som fører til helsetap og det som fører til for tidlig død, som jo kreft og hjertekar som dominerer, men at det kommer først senere i livet. Tilbake til folkehelseloven, som jo lagt opp slik som ofte legger opp en vanlig prosjektsyklus. Altså en gjør en analyse, identifiserer problemet, setter seg noen mål, tenker ut hvilke virkemidler skal til for å nå de målene, og så gjør en evaluering. Og slik loven lagt opp, og den følger jo da den vanlige planprosessen som en har i kommunene i den fireårssyklusen som kommunestyrene sitter. Og en har da forsøkt å jobbe fram ulike redskap som kan understøtte det arbeidet i kommunene, slik som for eksempel kommunehelseprofiler, relevant her, ungdata, som et tilbud som gir gode data da på kommunenivå for den unge befolkningen. En har redskap som kan være styringsredskap i forhold til hvordan gjør god planlegging. En har, spesielt for direktoratet, jobbet mye i forhold til å bredde ut og vise hvilke tiltak det som virker. Og nå har vi fått folkehelseprogrammet fra kommunene, som en annen mekanisme som vil da hjelpe til å kunne teste ut ulike virkemidler. Og så det ikke minst viktig da å se på effekten av disse tiltakene. Nå får vi et nytt kommunalt pasientregister som blir et viktig evalueringsverktøy, men det også en rekke andre, både registerdata og helseundersøkelser og andre prosjektevalueringstiltak som kan hjelpe å si noe om effektene av de ulike tiltakene. Og for kommunene så det selvsagt viktig å tenke på det store og brede virkemiddelapparatet den har, ved at den eier av virksomheter, eier av skoler, har mange ansatte i helsetjenesten og i kommunal sektor, så den en viktig arbeidsgiver. En har et tilsynsansvar i forhold til salg av tobakk, alkohol og så videre. Så den har altså en rekke virkemidler som spenner over et svært spekter, og det mulig å tenke evaluering i forhold til virkemidler på ulike områder. Men det som jeg synes så interessant da, i forhold til de retningslinjene som lagt frem her i dag, det jo hvor tett opp i tenkning de har lagt seg i forhold til den logikken som i lovverket og de elementene som vi kan bygge på i folkehelseloven og i loven for forebyggende tjenester. Og her har jeg lagt inn samme figuren og ser jo hvordan retningslinjen på en måte følger akkurat den samme logikken og ganske eksplisitt viser til folkehelselovens paragraf 5, for eksempel når det gjelder det å få oversikt. Så vi da kan bruke ungdata og andre datakilder til å få en oversikt over den unge befolkningen både i kommunen og på den enkelte skole, og at det da viktig for å kunne, som det står i retningslinjen, lager systemrettede planer og tiltak for å fremme elevenes trivsel, læring og helse. Og at den peker på behov for tiltak da, rettet mot befolkningen, kanskje også mot individ hvis det behov for det, men at den holder dette befolkningsperspektivet på tjenesten.
Og så står det ikke veldig mye om evaluering, men det ligger inne det også, og det ansvar en har for å tenke evaluering I forhold til tjenestene, og ta initiativ til at det blir gjort. Så det som jeg tenker en veldig styrke for denne tjenesten, det at den virkelig føyer seg inn I den tenkningen og det apparatet som nå etablert på området. Og så, som vi har sett I flottere slides her tidligere I dag, så pekes det da I forhold til dette med samhandling med skolen, at den bør bidra inn I skolens arbeide på en rekke områder, både I forhold til godt psykosocialt miljø, I forhold til seksuell helse, forebyggende arbeid når det gjelder alkohol, andre rusmidler, skolemåltid, aktivitet, og ikke minst det med bekymringsfullt fravær. Og dette det som defineres som sterke anbefalinger, og det betyr jo at det et godt evidensgrundlag for, som sier at dette en god måte å jobbe på. Og så det jo lett å si at det bør en gjøre, men konkret hvordan gjør en dette? Og der finnes det også etter hvert et rikt tilfang på kunnskap. Selv har jeg vært med en gruppe som I 1991 skrev en bok om ungdom, livsstil og helsefremmende arbeid, hvor vi så på evidensgrunnlaget for hvordan skulle jobbe og for denne aldersgruppen. Og I 1991 så var det vanskelig å finne gode studier. Nesten alle kapitlene endte opp med at her det behov for mer forskning. Det svak design, kort oppfølgingstid, mangel på kontrollgrupper og så videre. Så sent som forrige måned så kom en revidert fjerde utgave av denne boken. Og det som jeg hadde lyst til å dele her, det jo hvor utrolig dette feltet har endret seg I løpet av de 25 årene. Fordi når en nå går inn og gjør oppsummering på de temaene som da ser lista her, så det systematiske litteraturgjennomganger som oppsummerer hva suksesskriteriene for at en skal kunne gjøre, fremme dette på en god måte. Og på enkelt av områdene, for eksempel tobakk, så gjør en systematiske oppsummeringer av systematiske oppsummeringer. Så det altså mye forskning, og det betyr at det ikke nødvendig lenger å bare tenke på de gode ideene og tenke at her må en starte fra scratch. Det mye en kan lene seg på og lære av de erfaringene som finnes. Et eksempel som jeg vil løfte fram, som jeg vet har vært jobbet mye med I skolehelsetjenesten, jo dette med overvekstproblematikken. Der har vi godt samarbeid I forhold til å kartlegge omfanget av overvekt, barnevekststudien blant 8-åringer. Som viser at mellom 15 og kring 15% av 8-åringer overvektige eller har fedme I Norge. Der ble det I 2011 publisert et veldig omfattende systematisk review I den såkalte Cochrane-databasen, som stiller veldig strenge krav til hvilke studier de inkluderer. De konkluderer I 2011 med at på dette området så vet vi nå mye om hva som virker overfor barn I alderen 6-12 år. Eldre ungdom der fortsatt behov for mer data, men I barneskolen 6-12 år så vet vi nå hva som virker. Og det som virker det at en jobber langsiktig, systematisk på en rekke områder. Og de peker da på behovet for å se inn på læreplanene, antall timer som gis til aktivitet, at en jobber med skolemiljøet, både I forhold til kosthold og aktivitet, og ikke minst at en støtter lærere og andre ansatte på skolen I deres arbeid, og overfor foreldre I forhold til hjembaserte tiltak. Og det de sier at det nå ikke lenger behov for å gjennomføre enkle, kortsiktige atferdsprogram I denne gruppen. Av to grunner. For det første, det gjort så mye av det, og for det andre så vet man at det kanskje har en kortsiktig effekt, men den marginal. Det som anbefales altså denne mer systemtilnærmingen, som jo også nettopp det som fremmes I retningslinjen.
Ser en på psykisk helse, så finner en det samme. Enten en ser på livskvalitet som et viktig mål blant ungdom, en ser på mobbing, hvordan forebygger det, eller andre psykiske helseplager som lette depresjoner og angst, så er det igjen systematiske oppsummeringer av litteraturen som peker på at dette er de viktige måtene å jobbe på. Og her har jeg bare tatt med tre elementer som ser ut til å gå veldig entydig igjen i litteraturen. Og det er jo dette med kompetanse som jo går tilbake til noe av det som ble pekt på i Ottawa-charteret. Det at den gir mestringsfølelse til elevene er så viktig. Og også at den har et sosialt fellesskap, at den har sosiale normer på skolen som understøtter fellesskapet. Klarer en de tre tingene, så er det et viktig bidrag til å fremme psykisk helse blant barn og unge. Jeg løfter inn barnehagen også som en tilsvarende arena, hvor en på Folkehelseinstituttet forsker mye. Hva er helseeffekten av å gå i barnehage i Norge? Og der er det også mye erfaring etterhvert som peker på hvor viktig barnehagen kan være som en felles sosial arena, og når det er kvalitet på den, så er det viktig både i forhold til å fremme psykisk helse blant barna, men også i forhold til bidra til å redusere sosial ulikhet. Og her er det en interessant forskjell i det at skolehelsetjenesten er samlokalisert med skolen, mens helsestasjonen som regel ikke samlokalisert med barnehagen. Og det er noe jeg tenker det viktig å tenke godt omkring. Hvordan kan en i større grad fra helsestasjonens side få del av de erfaringene som en gjør seg i barnehagen, som kan bidra til at en sammen lager gode tiltak overfor den unge gruppen. Til slutt bare peker på igjen hvor viktig det er å tenke bredt når det gjelder folkehelse, og det som har gått igjen her, samarbeid mellom tjenesten og skolen, og det å hjelpe og understøtte at lærerne får gjort den jobben de skal gjøre her i forhold til god språkutvikling, som bidrar til en positiv spiral som gjør at elevene tidlig kommer inn på en god, positiv utvikling som gjør at de tar og står gjennom skoleløpet og får gode jobber, mens forsinket språkutvikling da motsatt fører til en negativ spiral som kan føre til frafall og at den ikke kommer inn i arbeidslivet. Så nå ser jeg at tiden min også ute, der har kanskje vært lenge. Men så derfor bare veldig kort. Det som jeg tenker er spennende med helsefremmende og folkehelsefeltet, er denne enorme faglige utviklingen som vi har sett de senere årene, og som gjør at en både har kunnskap om hvordan driver praktisk arbeid, men også at en har bygd noen strukturer som gjør at det fremmer systematikk og kapasitet på feltet. Og at tjenestene der som vi diskuterer her, både helsestasjon, skolehelsetjenesten og helsetjenesten for ungdom, er så viktig del av befolkningsrettet forebyggende tjenestene innenfor denne gruppen som gir grunnlag for dette tverrfaglige samarbeidet og helhetlige tilbudet. Og jeg tror at det grepet som man har gjort i retningslinjene om å tenke system og systemrettet samarbeid er kritisk viktig og virkelig en viktig nøkkel for å lykkes i dette arbeidet. Så med det, takk for oppmerksomheten.